Da ønsker vi velkommen til en ny bibeltime i denne miniserien «Se, i begge mine hender har jeg tegnet deg». Vi skal be en bønn, og da skal vi be bønner som Paulus ba for menigheten i Efesus. «Jeg ber om at du, min Herre Jesu Kristi Gud, Herlighetens far, du må gi meg visdom og åpenbaringsånd til kunnskap om deg. Og gi meg hjertets opplyste øyne så jeg kan forstå hvilket håp du har kalt meg til. Og rik på herlighet din arv er blant de hellige. Og hvor overveldende stor din makt er for oss som tror etter virksomheten av din veldige kraft. Det var denne du viste på Kristus da du reiste han opp fra de døde og satt han ved din høyre hånd i himmelen. Over all makt og myndighet, over alt velde og herredømme, over hvert navn som nevnes, ikke bare i denne verden, men også i den kommende. Alt la du under hans føtter og ga han som hode over alle ting til menigheten, som er hans legeme, fylt av deg, som fyller alt i alle. Og da har vi overlatt stunden i Herrens hånd, og vi minner om skriftstedet som vi har som et tema. Det har vi da hentet ifra profeten Jesaja, kapittel 49, vers 16. Se, i begge mine hender har jeg tegnet deg, og dine murer står alltid foran meg. Og vår intensjon, den er at vi vil følge Israels historie helt ifra Abraham og patriarkenes tid og fram til vår tid. Og vi ser hvordan Herren har holdt sin hand over dette folket. I dag så skal vi snakke om tiden som begynte i 1922 og strekte seg fram til 1947, som blir kalt for mandattiden. Men før vi går løs på det, så får vi lytte til en sang av Jørgen Henriksen. Vær så god. Salige visshet, Jesus er min. Han er min hyrde, kaller meg sin. Salige visshet, dypt i min sjel. Jesus har kjøpt. Han er min glede, han er min.
havet med ånden, kärlighet stod, döpt ifrån himlen efter hans ord. El på min tunga, el i min hand, han har mig fyllt med kärlighet var. För han är min veder, han är min sand, och han vill jag prisa, jag läggs dagen lang. Han ska jag evigt lova oss Gud. Han är min brudgång, jag är hans brud. Vi tackar för sangen som vi fick lytte till. På väg mot självständighet. Och då vill jag ju få minne om de händelserna som var mest markanta i det och det året. I 1922 så vet vi att Folkeforbundet ger britterna mandat till att administrera Palestina. Och i 1925 så blev det hebraiska universitetet anlagt på Mount Scopus. Under krigen, andra världskrig, i slutet av den, så känner vi till att judarna hade en brigad i de allierade styrkorna i 1944. Och så skedde det ju i 1947. De Förenta Nationers generalförsamling vetar delningsplan som förutsätter egen judisk stat. Och det var ju FNs första generalsekretär, han var norsk, Trygve Lie. Han blir ju kallad för Israels gudfar. Och här ser vi på planschen han sammans med Israels första statsminister, David Ben-Gurion. På vägen mot den 14 maj 1942 så är det många viktiga ting att stansa med. Vi ska bara glimtvis minna varandra om. I 1897, det är Theodor Herzl som inrisses i vårt sinn. Vi tänker också på denna konferensen, den första sionistkonferensen som blev hållt i Basel i Schweiz. Och jag vill bara minna om, för det har ju lite betydning, att Theodor Herzl, han sa i en tal han hållt då att om 50 år så vill vi ha vårt eget land. Och han blingsa inte så väldigt mycket, för i 1947 så blev ju denna delningsplan vedtatt i FN. Och då hade det alltså gått cirka 50 år. Så det var rena profetier. På det tidspunktet, alltså i 1897, så var det alltså 50 000 judar i dåvarande Palestina. Så möter vi ett årstal som är väldigt viktigt både på den ena och den andra måten. För exempel så tog den första världskrig slut i 1917. Men det som vi tänker på primärt när det gäller Israel, det är ju Balfour-erklaringen.
Balfour-erklæringen var et brev den britiske utenriksministeren Arthur Balfour skrev til den engelske sionistlederen Lord Rothschild i 1917. I brevet støttet han sionistlederen Rothschild og sa at han var enig i at jødene burde få sitt eget nasjonalhjem. Målet var å opprette et nasjonalt hjem for jødene, slik at de kunne leve samlet og slapp å være adskilt. Det som ikke var spesifisert var hvor grensene skulle gå. Om landet skulle være stort eller lite. På den tiden bodde de fleste jøder spredt rundt omkring i verden, som for eksempel i Russland, tidligere Sovjetunionen, USA, England og Frankrike. Etter avstemningen så ser vi her på denne plansjen at det var full jubel. Og hva jublet folket for? Jo, det var stemmegivningen i FN over resolusjon 181, som det blir kalt. Delingsplan for Palestina, som innebar opprettelsen av staten Israel, ble vedtatt i FN den 29. november i 1947, etter stemmegivning over resolusjon 181. Resultatet av stemmene var 33 for, 13 delegater stemte mot, og 10 avholdt seg fra å stemme. Det er litt mer å si om denne resolusjonen 181. Her er vi flankert i FN-forsamlingen med president Truman, som var den første av de store stater som anerkjente denne resolusjonen, eller dette vedtaket. FN-resolusjon 181 tok utgangspunkt i ideen som først oppstod rundt Balfour-erklæringen fra 1917, hvor jødene for første gang ble lovet et nasjonalt hjemland, knyttet opp mot mandatet fra Folkeforbundet fra 1922, ble det nå eksplisitt snakket om en uavhengig jødisk stat ved siden av en arabisk stat. Det som resolusjon 181 gjorde for 72 år siden, var at den ga internasjonal legitimitet til jødenes krav om en egen stat i regionen. Dette bør vi være klar over. Moralsk var det en betydningsfull handling, men som alle resolusjoner fra FN-generalforsamling, var den ikke juridisk bindende. Derfor kan man ikke snakke om at det var FNs handlinger som opprettet Israel. Legg merke til det. Det som derimot etablerte staten Israel, var uavhengighetserklæringen til Israels første statsminister David Ben-Gurion 15. mai 1948 i Tel Aviv. Selv om Mahmoud Abbas skulle ønske det, så er det ikke FNs handlinger som etablerer stater. Hvis du ser på nylig opprettede stater som Øst-Timor, Kosovo og Sør-Sudan, så ble alle etablert av en uavhengighetserklæring. Går vi til Bibelens innhold og de profetiske skrifter, og besøker profeten Jesaja, så står det i slutten av denne boken, nærmere bestemt kapittel 66, vers 8. Hvem har hørt slikt? Hvem har sett slike ting? Kommer et land til verden på en dag, eller blir et folk født på en gang? For Sion har vært i barnsnød, og med det samme har hun født sine sønner.
Så det som skjedde den 15. mai 1948, når David Ben-Gurion leste opp selvstendighetserklæringen, var en bokstavelig oppfyllelse av profetiet. Og når vi leser i profeten Jesaja, så ser vi det ene profetiet etter det andre. Det oppfylles. Og vi har fått bivånet det. Vi har dokumentasjon i historien og de historiske skrifter på at Bibelens ord hadde rett. Landet er gjenopprettet, og folket er kommet. Ikke alle, det vet vi, for det fylles og fylles opp etter hvert. Ennå skal du få høre barna fra din barnløshetsdager si: plassen er for trang for meg, flytt deg, så jeg kan få bo her. Det kommer mye folk, det må utvidelse til, og landet og folket blir etter hvert slik som Herren har bestemt. Da sier vi takk for denne lille snutten her, og vi får en ny sang av Jørgen. Vær så god. Når den verdbrudne fikk møte Herren Jesus, da fikk han så lege med sin fulle følighet. Og hans synderskyld som var som rød skarlagen, den ble hvitere enn sne ved Jesu ord. Vær frimodig, sønn, din synden er deg tilgitt. Herrens frelsesverk er for en vær som tror. Jeg ser han rekker ut sin arm til tegn og under. Vær en brede, kjære søster og min. Synderinnen sto og gråt ved Jesu føtter. Der i Simon, fariseerens hus, hennes synderliv var kjent for hele mengden. Alt forandret seg ved Jesu skjønne ord. Din synden er deg tilgitt. Herrens frelsesverk er for en vær som tror. Jeg ser han rekker ut sin arm til tegn og under. Vær en brede, kjære søster og min bror. Og når synderen en dag jeg står for dommen, og den krever, nå må gjelden bli betalt. Da står Jesus der og viser sine hender. Du er fri, har jo gjelden din betalt. Vær frimodig, sønn. Synden er deg tilgitt. Herrens frelsesverk får en vær som tror. Jeg ser han rekker ut sin arm til tegn og under. Vær en brede, kjære søster og min bror. Vær frimodig, datter, din synd. Svärd jag får en vär som tror. Jag ser han räcker ut sin arm till tegn och under.
förbereder, kära syster och min